sagt, det kan gå hjemme hos dem. Og jeg må bare si at det kan vi ikke plage at det ikke kom noe video, vanlig video I dag. Det var et vanlig på sånn danseshow som søsteren min var med på I dag. Så derfor var ikke jeg med på det. Så jeg må bare si at jeg har funnet noen måte å lage spørrelyder på, så det kommer mer av. I kanalen I fremtiden, så følg med på det. Og så bare si at det var det jeg hadde å si, så glad hvis du likte den som ligger en tommel opp. Og så abonnerer du hvis du ikke har gjort det, så snakkes vi I kanalen neste år ut.